Det å identifisere seg med begrepet voldtektsmann er jo ganske umulig, egentlig. Alle dere tre som er med i denne filmen skal spilles av en skuespiller. Jeg har ringet litt på meg. Vi traff hverandre på Tinder. Bestemte oss for å møtes. Og det klaffet egentlig veldig bra. Så kom jo det her brevet da. Og det var jo ikke i min favør. Politiet sa jeg måtte bli med dem. De hadde ransakningsordre på huset og soverommet mitt. Det var fryktelig vondt å se på. Her står det en god venninne av meg om å forklare hvorfor hun har anmeldt bestekompisen sin for å ha voldtatt henne. Du kan jo forestille deg at du får en telefon om at du er dømt til 4 års fengsel. Overbetjent og spør meg hva jeg sitter inne for. Når boksen går av, så kommer kollegaen min til å snu seg bort. Så sier jeg sovevoldtekt. Så svarer han, da vil jeg anbefale deg å finne på en litt annen historie. Du tilstår jo også retten. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg tror ikke at du løy. Ser du at du har gjort noe galt? Ja, jeg har sikkert gjort masse galt. Men hvis du ikke husker hva som har skjedd, er det sovevoldtekt da? Det jeg lurer på er egentlig om du tenker at du har litt ansvar for den situasjonen du er i nå. Det er jo en lang vei mellom å kalle seg voldtektsmann og å kalle seg uskyldig. Man er ikke nødvendigvis en av delene.